fart og har kontroll og oversikt. Og vent, nei, jeg skal ikke på andre siden. Kjør! Ja, over dit, ja. Alt er over på andre siden. Finte, og så over. Skjønner du? Prøv det du gjør rett på. Jeg kjører videre mens jeg prater. Det du gjør rett i, Emil, er at du prøver.